Wow, der går jo som en kule. Er vi ute og kjører Simplex? Dette her er faktisk et veldig stort øyeblikk for meg. Nå skal jeg faktisk få kjøre verdens første bil. Dette her er jo Benz, Carl Benz sin første patenterte bil. Kom i 1886, og han lagde alt helt fra bånd. Dette her ser jo egentlig ut som en sånn hestekjære, men det er det ikke. Her er det egen ramme. Han har lagd kjeder, hjul, alt mulig, og selvfølgelig den enhestes motoren som står bak her sånn. Og styring og det hele, det er bare tre hjul på denne bilen her. Og her er det bare å gønne på, så slurrer han på beltet. Her går det som er kul, nå går den litt ned på turtallet, så det er bare... Det er vel kanskje så langt unna Vision EQ XX man kan komme, men samtidig kanskje en enda større bragd å få laget. Kona hans, Bertha, tok jo faktisk med seg den bilen her sånn, uten at han visste det. Kjørte en mil med unga sine. Det var liksom første gang man virkelig prøvde en bil da, på langdistanse, og som virkelig fikk Carl Benz til å skjønne at dette her er framtiden. Ikke noe skjedde, alt ikke. Ja. Dette er jo den neste store æraen for Benz. Nå heter han faktisk Mercedes etter datteren til en av de store investorene der. Han krevde at bilen skulle da hete Mercedes. Dette har jo, nå er det jo fire sylindre, 6,7 liter, og det er 40 hester, Simplex, den lagde de faktisk helt opp til 60 hester. Simplex står fordi at denne bilen skal være enkel å kjøre. Blant annet så har den nå fått en radiator, så du slipper å tømme vann på den hver gang du skal kjøre, men her er det resirkulering. Men fortsatt så er det jo smørepunkter overalt. Dette her er jo en bil fra 1902, så det er jo utrolig tidlig i bilens historie. Og den første ordentlige bilen fra Mercedes, da kan du si. Her trykker man jo olje på, så har du en hev med sånne rør her, så du ser det drypper olje, så må du styre smøringen av de forskjellige delene av motoren selv. Her sitter man også oppe i bilen ordentlig, ikke noe selvstarter enda, du må bruke sveiv. To kjøre Simplex. The top speed of that car was in 1902 111 kilometers. That was the world record in 1902. Han kommer hjem fra tur her. Har vært oppe i over 50 km i timen da, på disse småveier her nede. Det er helt topp. Her har vi faktisk en av de aller første med skikkelig aerodynamikk fra Mercedes. Dette her er jo fra 1936, og her har de glemt grillen og hele pakka. Bare kjører helt strømlinjeforma. Det er derfor han heter 540K Streamliner. Åh, beautiful sound! Ja, 8-cylinder is the best sound. 8-cylinder straight. Can you tell me about the car? Yes, this car was built in 38 for the race from Berlin to Rome. Yeah. But they don't started the race. So Mercedes sold that car to Dunlop, and Dunlop make test drives, high speed test drives with this car for tires, for car tires and airplane tires. Airplane tires. Yeah. It was one of the fastest cars in the 30s, and it's 5.4 liter, 180 horsepower, top speed 185. That car, because only the body was
missing, so we rebuild it by drawings, completely original, new, in aluminium. Mercedes C111, det er kanskje det man nærmest kan sammenligne den nye EQXX med. Denne her ble kun laget for å være en testbenk på forskjellige måter. Skulle aldri bli produsert. Det var veldig mange som ønsket at denne skulle bli produsert da de viste denne her i 1969. Og den startet sitt liv som en 3-rotorsvankel. Fortsatte med en 4-rotorsvankel, fant ut at det ikke var bra nok for Mercedes sin standard, men de kjørte jo den bilen i 350 km i timen. Så kom den med to diesler. Den sprekeste av dem tror jeg bare hadde 230 hester eller noe, men de hadde turbomata en 84 hester som satt i en strek 8 240 diesel 3.0. Den gjorde faktisk 370 km i timen. Og så er det den bilen her sånn, 1970-modell, fordi veksla mellom mange forskjellige motorer. Den her sitter det en 4,8 liters V8-er i, og den rekordbilen der hadde over 400 km i timen. Det var en 4,8 liter med 500 hester. Denne her bilen her var jo spesiell på veldig, veldig mange måter. Det er jo en stål under den, men det er glassfiberkarosseri. Og det også var jo en av grunnene til at den her aldri kom i produksjon, for etter hvert som kollisjonssikkerheten ble viktigere, så klarte ikke den bilen her å holde standarden. From the whole collection of the C111 are existing about 11 cars built were 13 cars, but two cars are destroyed. One car is destroyed about an accident, and the other one they used it for crash tests, because the plan was to build this car as a serious car, a serial car, and but in the middle or in the beginning of the 70s they thought the car doesn't fit very good in the time, because there was a big oil crisis, and the rotary engine was not so economic to bring it out in this time during the oil crisis. I can feel that the car is driving very well. Yes, the car is driving very well. It feels like a serial car, so going no risk. No, of course, but I think you... Because I need my driving license for later on. And you need the car as well. And the car as well, yes. Better days at work.